My preconception was, you know, these are the Vikings, you know, and I was kind of thinking maybe people were going to be, you know, kind of running around, with, you know, kicking each other's heads in. Det er mange metoder å få penger ut av mennesker på, men de aller fleste blir aldri registrert. Hva faen er det som skjer her? For en time siden kjørte det en trailer inn i en personbil på en øde vei utenfor Bergen. Inni bilen ble ingen ringere enn den brukte massemorderen Jens Hoff funnet. Ja, da kom til GBF. Hæ? Jeg bare, GBF? Hva faen er det for noe? GBF? Det er Norsk Dyslektikerforbund. Nora, jeg tror jeg har funnet dagboka til bestemora di. Ja, jeg fikk aldri fortalt deg den historien. Jo, under krigen, sa du, så kom det en tysker opp til gården her. Han hadde mistet troppen sin. Bestefar må jo ha vært en skikkelig menneskevenn, for han tok han inn og ga han kost og logi. Men når tyskeren hadde fått det han ville ha, så skulle han drepe bestemor og bestefar. Ja, hva skjedde da? Jeg aldri har rørt den jævla hjelmen. But hey, you made my day. I've been all excited in that premature way. Hvis du skal si the true black metal er definitivt bygd opp på satanistiske tekster. Men vi har noe som går mye dypere i scenen for den vanlige satanismen, liksom, som vi tar avstand fra. Hello. Are you ready to play? Skal vi se det at en god latter faktisk kan forlenge livet.